filmer vi med nye iPad. Det dere hører meg som snakker selvfølgelig, og litt grann trafikkstøy fra Rådhusgata. Ser vi at hvis vi filmer rolig, så blir bildet ganske bra. Mens det hakker litt når vi beveger oss raskt. Dette altså full HD. Vi tar det opp, så skal vi laste opp på YouTube. Så kan dere se det der.